Han er veldig, ok, han er bare Q-fise-humor. Nei, slutt da, men det er seriøst. No, God, please, no! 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 Så er det, nå synes du fise-humor gøy, plutselig. Ok, men nå har vi ikke pratet om noen av tingene vi har skrevet opp, tror jeg. Ikke det hele tatt. Det er veldig, veldig lite bo. Er det sentrert nå, Arndt? Det er så sentrert som det blir. Fy faen, ok, greit. Ja, ja. Husk det, folkens, gjør jobben deres halvveis, det er greit nok det. Bildet av Arndt, quoten til Arndt, musikk. Ja. Ok, kan vi gjøre det gøyeste først? Hva er det gøyeste? Det gøyeste først? Ja. Masse energy testing. Dette her er jo det jeg alltid får kjeft for. Fordi hver gang jeg snapper eller legger ut bilder av de drikker monster, som jeg synes er gøy, så får jeg kritikk for at det er produktplassering. Så jeg drikker ikke så veldig mye, og prøver å ikke være et dårlig forbilde. Er det lov å poengtere at det har blitt en greie? Nei, du som er et forbilde, du kan ikke drikke så mye Monster Energy Drink. La meg organisere meg nå. Drikker du Monster på søndager, eller drikker du det alltid? Altid. Altid. Hver dag? Det er ikke sånn tvangstanke, liksom. Men jeg drikker det kanskje et par ganger i uka. Så utgangspunktet her er at du fucker med Monster Energy Drink så hardt at vi skal ta en smakstest. Let's fucking go! Kan vi bare få en introduksjon av hvem som... Og ja, stemmer det. Vi har Linnea Myhre her på besøk. Har vi ikke sagt det? Nei, det var ikke det. Hva er din offisielle titel? Forfatter. Forfatter? Ja, det er ganske en kul titel, egentlig. Det er jævla fint. Men det er jo den jeg bruker selv, men hvis jeg blir omtalt et sted, så er det alltid superblogger. Ja, sant. Eller tidligere superblogger. Kan vi smake på den her? Ja. Det smaker helt fucka, ass. Dette smaker jo bare iste med litt kulsyre. Ja, nei, vet du hva det smaker som? Det smaker som tam urge. Hæ? Nei, det gjør det ikke. Ok, fuck dere to, da. Utskill. Så denne midten så har jeg med... Åh, ok! Når jeg drikker hjemme, så synes jeg det er viktig å drikke av fint glass. Du tuller, eller? Nei. Hold den her. Hold tanken. Jeg har aldri sett den springe så mye. Ingen skal komme på søndagsfrokost og øppe meg! Satan. Meg, da? Du får vanlig glass. Satan. Satan. Nei, du må ikke spytte ut, ikke gjør det, Skal du ta den bollen av vekk? Det er faen ikke greit. Hva vil du kalle fargen? Jeg vil kalle det fargen. Du skal ikke gurgle det på den måten. West of the wall. Oh my god, du tørk det. Herregud. Som en tallår. Hvorfor det? Nei, men hør nå. Nå har vi endelig litt fancy ting her på Sørensjøkost. Og da skal vi faen meg få lov til å nyte det, ok? Du har gitt ut tre bøker, og den ene heter Evig søndag. Jo, og så har jeg gitt ut en som heter Kjære, og en som heter Hver gang du forlater meg. Det er den siste. Hver gang du forlater meg. Hver gang du forlater meg. Det kunne også vært selvbiografien din, Galvan. Det er kødder ikke, det er livet mitt på alle tre. Ja, en sånn egentlig. Men Kjære hadde skrevet sånn som i... Nei. Som i Kjære. Kjære. Evig søndag, Kjære, og Hver gang du forlater meg. Ja, faktisk. For jeg snakker om at jeg er ensom. Var dere ute i går? Nei, faktisk ikke. Var du? Nei. Vil dere vite hva jeg gjorde siden? Ja. Og så, jeg la meg i senga og så på det der Stammen i hodet-programmet på NRK. Ja, jeg har ikke hatt om det. Hva synes det? Nei, det er noen folk med schizofreni. Jeg kunne relatere med sånn, ikke at jeg har stammen i hodet, men jeg kunne relatere til mange av de problemene som hadde vært, eller at grunnen til at de ble syke da, sånn mye om barndomsting og sånn. Ja. At jeg lå og gråt meg i søvn. For jeg synes det var super med selv. Er det lov på den lørdag? Jeg gjør det hver dag, så jeg skjønner jo hva du går gjennom. Perfekt, det var nesten det du gjorde på nyttårsaften, var det ikke? Satt alene, lagde meg mat, drakk to glass whisky og sovna. Men det er lov å gråte seg i søvn og føle synd på seg. Å føle synd på seg selv er kanskje det beste etter å onanere. Det er liksom det to av ting du gjør med deg selv, da. Nei, men så tenkte jeg fordi at i og med at jeg hadde en ganske da kjip lørdag, så skjønte jeg jo at altså, søndagen blir jo alltid jævlig, og da prøver jeg egentlig å bare drikke på lørdag, fordi at jeg blir så vanvittig mye dårligere på søndag. Og så var jeg ute og var sånn kjempe på fylla for noe på torsdag, og så våkna jeg og så kjente jeg at, oi shit, jeg har glemt hvor jævlig det faktisk er å være på fylla. Men jeg så en dokumentar her om liksom det der myten om at du blir dårligere jo eldre du blir, mer fyllesjuk. Men det kan jo at det ikke er. Nei, det er ikke det. Nei. Man blir egentlig, du bare er det psykisk, så du blir egentlig, du må egentlig bare stå opp, gjøre det du gjorde da du var 20, gå på fylla igjen.
folk som har sånn YouTube-humor, det... YouTube-humor? Er du en sånn fyr som sender liksom den Charlie bit my finger YouTube-humor? Nei, den hater jeg. Hva? Jeg har aldri skjønt hvorfor den ble stor. Jeg hater den videoen så intenst. Ok, hvis jeg skulle punche en unge en gang, så hadde det vært en unge da. Hvis du ser på noe Charlie, fuck you. Jeg håper han biter deg pikken neste gang. Wow! Ja. Du håper han ene bror. Åh, fanfeil! Fanfeil, jeg har sett en dude suge broren sin. Hvorfor? Wow, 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 wow! Det var i virkeligheten. Ok. Jeg er helt seriøst. Ja, det er som er greia da. Nei, jeg orker ikke høre den historien her. Men er ikke, han er ikke så ekkel egentlig. Det var ikke en ekkel sånn boner blowjob. Det var en slappen? Ja! Det men hvorfor? Ok, det var vokalisten i et... Den mørkeste historien jeg har hørt noensinne. Det er, kanskje, altså, sånn. Det er jo ikke morsomt, det er jo bare kjempetrist. Faen, Linnea, du er en downer, altså. Jo, men jeg synes ikke runkehumor er så gøy, altså. Runkehumor er dritmorsomt. Det der er bare disturbing, det er jeg helt enig. Det der er bare sånn, oh, runkehumor, fise og runke og sånne ting. Det er det gøyeste jeg vet. Du, men nå skal jeg fortelle deg hvorfor ikke du har kjæreste. This is why. Ok, du fisehumor. Så er det, nå synes du fiser humor gøy plutselig. Nå har vi det på tape. Ok, men nå har vi ikke pratet om noen av tingene vi har skrevet om, tror jeg. Ikke det hele tatt. Hva gjør Linnea Myhre søndagsmorgen? Klokka er 10, og du er kjempefull og syk. Da blir jeg litt liggende, også, men jeg er alltid veldig opptatt av å spise frokost da. Ja. Så jeg står opp og kommer ut i stua og slår på TV og ser på litt bonanza og... Går det fortsatt? Ja. Så tidlig nok oppe, vet du. Kanskje lørdag er det jeg går på. Mm. Men jo, også spiser frokost og sitter på data og oppdaterer meg på alt det jeg gjør hver dag. Og så er det bare vant til det blir kveld da. Wow. Altså veldig, veldig trist ut. Da-da-da-da-da-da. No, jeg begynte et spørsmål. Ja. Helt genuint. Og jeg begynner å bli lei av spørsmålet, så vi må begynne å finne nytt avsnitt. Nå finner jeg noe nytt etter den gangen her. Synes du genuint sånn, og du kan ikke juge, synes du er en kjekk person? Jeg synes det er vanskelig å svare på, for jeg synes ingen menn med skjegg er pen. Nei, men det kan gå da. Du er pen under skjegg. Headset og 8 miles. Lose yourself. Skill. Lose yourself. Kan du det? Rått. Ja. Take it away. Åh! Mouse spaghetti. Tog du instrumental, du? Nei. Det er instrumental. Du må skje. Men jeg vet ikke når den begynner. Vent til trommene kommer inn, sa du derfra. Skal jeg være med inn på? Time's up. Ja. Men nå, det da. Or just let her sleep. Yo, his palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, he's warming on a sweater already, mom's spaghetti, he's nervous. A lot in surface, he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. Choking now, everybody's choking now, the class run out. Time's up, over, blow! Snap back to reality, oh, the ghost gravity, oh, the ghost gravity. Spaghetti, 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 spaghetti.